Og har du prøvd hengekøyene? Ja, jeg har det, men jeg har ligget i hengekøy ut noen ganger. Jeg foretrekker liggeunderlag på bakken, ja. Fordi den bøyen gjør at jeg ikke sover så godt som jeg... Da må jeg være full. Det var en gang vi var på en sånn telttur hvor jeg drakk litt, og da kan jeg sove godt i en hengekøy. Men hvis jeg ikke har drukket, så vil jeg ligge flatt. Jeg synes ikke om